Jeg i synden var dømt, og mitt liv var forsømt. Kjente håpløst i djevelens gang. Jesu røst til meg hør, et i liv han meg hør. Og nu er jeg av nåde Guds barn. For der er jubel og fryd i min sjel. Kan du tro at jeg er kongen i millioner? Jeg er med, Gud har født meg, kom med. På min rikdom så storeste regn som går. Så tøffrektig jeg har valgt om skyld. Ja, der er jubel og fri i min sjel. Der er jubel. Jeg går frem av din tro og har hvile og ro. Jeg vet Jesus lever en Gud. Frem så ofte jeg blir av sin kraft, han er Gud. Det bortgjanger av redsel og gru. Amen! Ja, der er jubel og fryd i min sjel. Der er jubel og fryd. Kamp og seier det er, Gud er løfter og nær. Han er med i krig og i vann. Og mens jeg våker og ber fremme lengsel, jeg ser mot Østersjøen og herlige land. Ja, der er jubel og fryd i min sjel. Der er jubel og fryd. Kamp og seier det er, Gud er løfter og vann. Han er med i krig og i vann. Ja, og mens jeg våker og blir fremme lengsel, jeg ser mot Østersjøen og herlige vann. Ja, der er jubel og fryd i min sjel. Der er jubel. I mitt hjerte jeg har himmelsangen så klar. Der er jubel og fryd i mitt sjel. Amen! Jeg synes det er vidunderlig. Gud meg løfter og bær. Ikke det herlig? Halleluja. Se der ja, nå går de. De regner ikke med at vi skulle ta en sang til. Kan du se hvor programmert de er? Ja, da tar jeg en sang alene, ja. Tusen hjertelig takk for det du var med og gav. Den er en sang, men da synger jeg den, ja. Da synger jeg den. Og når jeg har synget den, så skal vi få en hilsning fra Aud. Hun har kommet langveis farende, helt ifra Karmøy. Veldig koselig å ha deg blant oss, er veldig trivelig å se deg. Så skal vi få en hilsen av henne, men først så jeg har lyst til å synge denne veldig, veldig kjente sangen. Navnet Jesus blekner aldri. Bare jeg sier det, så blir jeg glad. Det er noe helt spesielt med dette navnet Jesus. Det er helt unikt spesielt. Dette navnet frelser. Det leger og setter mennesker fullkommen fri, dette navnet Jesus. Og det er helt sikkert veldig mange her inne som kan denne sangen her, så
bli med oss och syng. Den står inte I Silderein, men jag synger den. Och så får vi en hilsen av Aud efterpå. Det du. Navnet Jesus blekner aldrig, tære sig av tidens tann. Navnet Jesus, det evig, ingen det utslette kan. Det har bud til unge gamle, skyter stadig friske skudd. Det har evne til å samle alle sjeler inn til Gud. Navnet Jesus må jeg elske, det satt min sjel I brand. Ved det navnet fant jeg frelse, intet annet frelse kan. Halleluja. Takk, Jesus. Jesu navn, vår skjønte klinger, la det runge over jord. Intet annet verden bringer, håp og trøst som dette ord. For det navn må hate vike, for det navn må ondskap fly. Ved det navn skal rettferdsrike skyte friske skudd på ny. Navnet Jesus må jeg elske, det satt min sjel I brand. Ved det navnet fant jeg frelse, intet annet frelse kan. Mitt I nattens mørke blinker som et fyrlys Jesu navn. Over håpløs seiler vinket inn til frelsens trygge hand. Og når solen med deg skinner, Jesu navnet lyser en, da den frelste skaren synger høyt et pris I himmelen. Og så stemmer vi! Navnet Jesus må jeg elske, det satt min sjel I brand. Ved navnet fant jeg frelse, intet annet frelse kan. Amen. Men det godt å være her igjen. Jeg har jo en god del av hjertet mitt her. Jeg har jo vært her I veldig mange år da før. Nå jeg midlertidig på Karmøy. Jeg vet ikke hvor lenge det blir, men jeg har noe jeg må gjøre der borte. Og jeg vil si det har vært en veldig herlig tid
där borta akkurat nu, för vi har haft en bönekonferens där på Troens ord på Karmøy. Och där hade vi väldigt många fina predikanter och sånt, men det var speciellt något som var att höra. Det var besök ifrån Afrika, ifrån Jesse Karanja, som är ledare för bönnecentret i Kenya. Han var där. Och vi vet att de vid bönnecentret i Kenya, de fick lagt på sitt hjärta att de skulle be för Norge. Och då ante de inte hur Norge var. De trodde det var huvudstaden i Sverige. Så vi är inte så gott känt kanske nere i Afrika, men de har varit här i Norge och gått i byernas gator. Oslo, Stavanger, Bergen, Kristiansand, jag vet inte hur de exakt har varit. Men de har varit här och så har de proklamerat i gatorna seger i Jesu namn. Och vi vet att det pågår bön dag och natt. 24 timers bön där i Kenya. Så det är gott att veta att Gud, han har tänkt att göra något här, men du må bön till. Det vet vi. Och jag hörte han tala utifrån detta här att från Johannes dagar in till nu så tränger de sig med makt in i Guds rike. Och det han kommer där, det var, vill jag gärna förmedla till dig, du som ber här. Han sa det, frälsen är gratis, sa han. Till dig något av det Gud har att ge, så må du tränga dig in med makt. Det nyttar dig att sitta och tänka allt är gratis, men det är något du må ta tag i, för allvar ta tag i och riva det till dig. Allt det Gud har för dig, för han har tänkt att bruka var eneste en som ställer sig till rådighet, det må du ta tag i och riva det till dig med makt. Du kommer in i himlen på det Jesus har gjort. Men hvis du ska in i Guds rike här och verkligen bli en arbetare för Herren, då måste du tränga dig in och ta tag i det som finns där. Och vi har ju en stor Gud. Vi har ju en liten Gud, vet vi. Det står här i Efeserne 2. Ska vi se, kanske det var 3. Ja, 3. 3:20, där står det sånn: men han som kan gjøre mer enn alt, langt ut over det vi ber eller forstår, etter den kraft som ter seg virksom i oss, ikke kraft som ter seg virksom rundt om i lufthimmelen, eller det var en gang da Guds ånd svevde over vannene, vet vi. Da var han svevde, han var over vannene her, og så sa Gud, det blir lys, och det blir lys. Men nu svevar han inte över vannene längre, men han har tagit sin bolig i dig. Du som öppnar hjärtat ditt för att ta emot den Guds fylde som han önskar att ge. Då är han där innan han svevar nu. Han svevar inte lös i luften runt, han är ju där och självklart. Men han är där inne i ditt hjärta. Och så är det en kraft då som önskar att te sig virksom i dig. I dig vill han te sig virksom. I dig önskar han att skapa. I dig skapar han sitt rike. Guds rike är innen i dig. Det är inte utanför, men det är i dig Guds rike befinner sig. Och hvis du då ska få tag i allt det Guds rike är, så må du bara börja tränga dig in för Herren. Börja läsa och studera Guds ord. Och be han om uppenbaring över ordet, ska du se att Guds ånd begynner att te sig virksom i dig. Så skapar han utifrån dig. Så kan du gå ut och se himlens rike har kommit när. För det Guds rike är i mig. Och jag har kommit när till dig. Så när det Gud fungerar idag. Ja, och det är fint. Och det har han bruk för alla. Nå er jeg i noe som heter hardmusikken.
när jag är på Karmberg, och det är en samling av människor, kanske de människor som folk inte regnar med, psykiatriska patienter, folk som har det vanskelig, folk som är ensamma, folk som har varit påverkade av rus. Det är en sykepleier, en kristen sykepleier, som fick kall från Gud till att gå ut till dessa. Och det är en sån kärlighet i den samlingen av människor att jag har aldrig upplevt i någon menighet. Hur de tar vara på varandra, hur de ger rum för varandra och hur de har omsorg, en väldig omsorg för varandra. Och där har vi upplevt att Jesus, han helbredar de sjuka. Han sätter och plager de i frihet. Vi får se att Gud går fram, och han önskar att gå fram på det som ingenting är. Det är just där han har lust att gå fram, tror jag, för han vill ha all ära för det som sker. Hans äran, det är han som vill ha äran. Och då utväljer han det som ingenting är, står det i Bibeln. Det som är ringaktet, det som är föraktat. Tänk, sån är Gud. Så hvis du føler deg i den kategorien der, at det er ingen som regner med meg, så regner Jesus med deg. Takk og lov, Jesus regner med deg, bare du åpner opp og begynner å trenge deg inn på han, for å få tak i det Gud har for deg. For han ønsker å bruke alle sammen i den tiden her. Det er ikke spesialister han ser etter. Han ser etter noen hjerter som vil gi rom for den hellige ånd. For når den hellige ånd begynner å sveve inn i ditt hjerte, vet du, så har du Guds ord. Så tar du Guds ord, ikke sant? Så virker ordet sammen med ånden i ditt indre, og så blir det det Gud hadde tenkt. Det er veldig fint. Skal vi reise oss, så skal vi be for møte. Og vår åndelige gudstjeneste, når vi kommer sammen der og fremstiller våre legemer for han, det gjør du ellers så, men når du kommer til møte, så kommer den innstillingen at du fremstiller deg for Gud som et redskap for han, og hvis han vil stå frem på deg, så gjør han det. Takk og lov. Og han spør ikke etter det fullkomne, for han er fullkommen. Og han utfyller i oss det som manker i oss. Takk skal du ha, Jesus. Takk for du er til stede ved den hellige ånd. Og vi ber, Herre, at du nå skal begynne å virke i hjertene våre. Og virke fram med den kraft som du har, Jesus. Ikke etter vår tanke, Herre, og vår mening. Men du virker fram ditt rike, Herre, etter hva du tenker og hva du mener, Herre. Takk skal du ha, Jesus. Å, du er full av kraft, og du er full av visdom. Og vi kan be deg, sier du, hvis vi mangler visdom, så ber vi deg, Herre. Og du gir ut noen ord, og uten å bebreide oss, Herre. Takk skal du ha, Herre. Send den hellige ånd som et vær over Oslo by, Herre, og gjør en forandring. Herre, vi ber i ditt navn, og du har sagt hva vi ber om i ditt navn, Herre, det skal vi få. I Jesu navn så tror vi deg, Herre. Takk skal du ha, Herre. Du er underets Gud, Herre, og du gjør under uten tall. Amen. Det er jo flott også, før jeg setter meg, så tenkte jeg på at ungdom i oppdrag, de samler 600 unge mennesker som studerer skriften i denne byen her. Denne byen her, så skjer dette nå. Så Gud, han går fram. Amen. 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 Halleluja. Vi skal ta med også, der er noen syke blant oss. Nå er broren til Terje her, men han forteller at der er noe som har skjedd. Og vi skal bare løfte han fortsatt fram for nådens trone. Amen. Det er vi med på, dere. Amen. Himmelske Far, vi takker deg, Jesus, for at ved dine sår så er vi lekt.
Takker deg, Jesus, for at det to eller tre blir enige om å be om, det skal vi få av vår himmelske far. Fordi du en god Gud, og all denne sykdommens plager som holder på, Herre, det må vike for ditt navns skyld. Fullkomment vike i Jesu navn. For ditt navn større og mektigere enn alle diagnoser. Alt som reiser seg opp, det du navnet over i Jesu navn. Halleluja. Du ser til de gamle, de ensomme, de som ikke har noen lenger, Herre. Takk at du der til stede hos dem. De skal få kjenne at du der ved din gode, hellige ånd og styrker dem, holder dem oppe med din rettferds høyre hånd. Takk skal du ha, Jesus, for at vi legger resten av møtet i dine allmakts hender, og vi gir deg all ære og pris, for den tilkommer deg i all evighet. Du den som har all makt i himmel og på jord. Himlen din trone, jorden din fotskammel. Alt lagt under dine føtter, fordi du har vist deg som seierherre en gang for alltid. Da det lød ifra korset, det fullbrakt. Det det vi samlet om, og vi gir deg ære og pris i Jesu navn. Halleluja. Herre, vi lover deg. Da det en tilsom. Jesus, jeg priser din hellige navn. Takk for at du har gitt oss autoritet over all fiendens velde, Jesus. Jesus. Takk at du har gitt oss rettigheter i deg, Jesus. Amen. Levende vei rik inn i helvede i gjennom forfengelig som er deg på hånda av deg kors. Takk at du bare døde for oss, men du sto opp igjen og ga oss din veldig oppstandelseskraft. Takk, Jesus. Jesus Kristus, du gikk etter mot oss alene, du sendte talsmannen henne om, som veileder oss og leder oss til den hele og fulle sannhet. Takk at du sendte og du helbredet oss fra graven. Jesus Kristus, takk for ordet ditt levende og virksom, kraftigere enn noe tveget sverd. Takk at det bryter gjennom marg og deg og gjemmer hjertets tanker og råd. Takk at det deler det som sjelisk og det som åndelig. Jesus Kristus, takk at du har kalt oss ved navn Jesus. Vi trenger ikke å frykte for noe. Tu es el Señor.
Jag bara få säga en ting när det gäller Terje. Den 15 december klockan 16.43 så sände jag en besked över till Karin i Puerto Rico. Och så skrev jag Terje Rånås, som också sitter i styre för Maranata, dödssjuk av kräft. Så bad jag om förbön. Jag är ute och skriver tillbaka. Jag skriver mer senare. Jag står med dig i bön för Terje. Och jag tror Karin, hur har kanske nådegåvor akkurat i den riktningen. Jag vill bara säga si det, för det, vi kan anropa förbön över hela jorden där, och det är väldigt bra. Amen. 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 Lev och tjän din Gud i ondens nya liv. Lev och tjän din Gud i ondens nya liv. Lev och tjän din Gud i ondens nya liv. Lev i ondens nya, ondens nya liv. Amen, vi synger igen. Så lev och tjän din Gud i ondens nya liv. Lev och tjän din Gud i ondens nya liv. Lev och tjän din Gud i ondens nya liv. Lev i ondens nya, ondens nya liv. Ja, du får vara fri i ondens nya liv. Du får vara fri i ondens nya liv. Du får vara fri i ondens nya liv. Lev i ondens nya, ondens nya liv. Så fri dig nå och sing i ondens nya liv. Ja, fri dig nå och sing i ondens nya liv. Fri dig nå och sing i ondens nya liv. Lev i ondens nya, ondens nya liv. Amen. Tack och lov. Åh, det är härligt. Ja. Nå skal Mari og Hannemor Jeg vil hellre ha Jesus en perle og gull, gjelder han en de skatter som smuldrer til munn. Jeg vil hellre ha Jesus en riker og land, eller ledes hver dag av en nagelmerket hånd. En har kongemakt og en fyrsters prakt, men i lenker være lagt. Jeg vil heller ha Jesus en vad som helst, mig världen kan by idag. Jag vill hellre ha Jesus en bifallsbrus,
Jeg vil heller ham tilbe i Herrens hus. Jeg vil heller ha Jesus enn verdens ry. Jeg vil heller se fram mot Guds morgengry en ha kongemakt og en fyrsters prakt, men i lenker være lagt. Jeg vil heller ha Jesus enn vad som helst by verden kan by i dag. Han perlernes perle og skatternes skatt, med lys ende daggry som følger på natt. Han alt for min längtende sjel her på jord. Jeg vil heller ha Jesus og gå i hans spor. Her må syng på koret. En ha kongemakt og en fyrsters prakt, men i lenker være lagt. Jeg vil heller ha Jesus enn vad som helst by verden kan by i dag. En ha kongemakt og en fyrsters prakt, men i lenker være lagt. Jeg vil heller ha Jesus enn vad som helst by verden kan du i dag. Amen. Takk, Jesus. Takk skal dere ha. Takk skal dere ha. Halleluja. Amen. Ja, vi skal jo dele Guds ord også. Jeg har lyst til at vi skal bare synge en sang i sammen. En kjent sang, 385, så synger vi den i sammen. Så skal vi dele Guds ord. Etter møtet så er det jo servering, litt bevertning bak her, som det alltid er. Og du er selvfølgelig hjertelig velkommen til å bli med på det også. Og så må vi ha en forventning der om at Herren skal gjøre underbare ting. Men Jesus. Jesus har frelst min sjel. Allting nå blitt vel. Frigjort og glad med et blikk på det blødende land. Prøvde å få det, men med det så gikk jeg inn. Men jeg rik, jeg frelst med et blikk på det blødende land. Ja, nå jeg på vei til himmels land. Frelst jeg Jesus har grepet min ånd. Djevelens makt død. Trelldomstiden slutt. Jeg blitt rik, jeg frelst med et blikk på det blødende land. Takk, Jesus.
tiden den närmer sig. Han kommer skall igen. Se, är du redo min vän, när din synd slätet ut med hans blod. Domen han bar på sig och straffen han tog för dig. Du kan bli rik, ja, bli frälst med blick på det blödande land. Ja, då är jag på väg till himlens land. Frälst jag är, Jesus har greppet min hand. Och djävulens makt är brutt. Träldomstiden är slut. Jag är blitt rik, jag är frälst med blick på det blödande land. Vad kan vi synge? Fred i mitt hjärte må. Jag sorg och synd måtte gå. Jag har fått fred i mitt sinn, men svärden raser omkring mig. Och rykter om krig i oss. Men Jesus han är min. Jag är blind, men jag är frälst med blick på det blödande land. Han får lov, Jesus. Ja, må är jag på väg till himlens land. Frälst jag är, Jesus har greppet min hand. Och djävulens makt är brutt. Och träldomstiden är slut. Jag är blitt rik, jag är frälst med blick på det blödande land. Amen! Halleluja! Ja, amen! Ja, så är det denna här. Så. Halleluja. Jeg har lyst til å dele noe med dere fra profeten Jesaja. Det her er veldig kjente vers. Det bør i hvert fall være det. Veldig kjente vers. Jeg har vært litt opptatt den siste tida egentlig på både møtene her og bønnemøter. Og, når det gjelder altså det tro på et fullbrakt verk. Det skal ikke gjøre oss passive at vi har alt i Kristus. Det skal ikke gjøre oss passive, men det skal heller gjøre noe med oss at vi settes i gang. Amen. Uten tro er det umulig å behage Herren, men tro er ikke noe som gjør at vi blir passive. Men det stikk motsatte. Det gjør heller at vi begynner å handle. Det begynner å gjøre noe i oss og ved oss. Slik at vi ikke bare holder oss tilbake også. Og så er det sånn at jeg er egentlig veldig opptatt av sinnets fornyelse. Det er noe som har arbeidet i meg over en lengre tid, hvor stor nødvendighet det er iblant Guds folk. At man begynner å tenke positive tanker. Amen, ja, du har som har vært her litt og har fått med deg det, at jeg har vært litt krass på akkurat dette her med negativitet og en slik holdning. Det skaper aldri noe positivitet. Det skaper liksom ingen forventning. Det drar heller bare videre nedover. Når du er negativ og du snakker negativt, så begynner du å tenke negativt, så begynner du å handle negativt, og så drar du egentlig alt dette her bare lenger og lenger ned, i stedet for å så være med og snu denne positiviteten over til noe som kan gjøre at vi blir forvandlet, at vi begynner å tenke herlige tanker og store tanker om Herren. Amen! Amen. Jeg tror det er helt, helt nødvendig. Og det er jo vidunderlig godt å vite at det er flere hundre ungdommer som samles i byen her. Om Guds ord. Ja, der kunne vi sagt halleluja! Vidunderlig godt, hvor herlig er ikke det da? Ja, men er du sikker på den rette læra? Det er akkurat der du sitter, og du kommer ingen vei videre. Fordi du er mer opptatt av at, nei, ja, men jeg tror, nei, det er herlig, det er vidunderlig
at unge mennesker kan samles om Guds ord. Amen! Halleluja! Profeten Jesaja kapitel 43. Kjære Jesus, å det vidunderlig godt. Kapitel 43, så skal vi lese vers 18 og 19 i Jesu navn. Dette her helt sikkert kjent for de aller fleste. Kom ikke i hu de forrige ting. Akt ikke på fortiden. Se, jeg gjør noe nytt. Nå skal det spire fram. Skal dere ikke kjenne det? Ja, jeg vil gjøre vei i ørkenen, strømmer i ødemarken. Himmelske far, jeg takker deg for ditt livgivende og mektige ord. Jeg ber virkelig om din underbare nåde og den hellige ånds hjelp, slik at jeg bare kan formidle det du ønsker. Det du har lagt ned i mitt hjerte, la det få lov til å komme fram, usminka, upenta, men akkurat slik som du ønsker det, Herre. Jeg takker deg for hver eneste en som her nå, at du har en underbar plan. Jeg ber om den hellige ånds salvelse og hjelp i Jesu navn. Amen. Amen. Det var jo dette her at akt ikke på fortiden. Se, jeg gjør noe nytt. Akt ikke på fortiden. Se, jeg gjør noe nytt. Her en, ikke fredagen som var, men forrige fredag, så var jeg litt innom dette, litt innom Moses' liv. Ifra fødsel av og litt grann oppover, og jeg tok egentlig bare de store sidene ved det, men jeg tror at det veldig sannheter som vi kan få lov til oss å se i Moses' liv. Og så var jeg innom dette her med at om fredagen nå, så var jeg litt innom dette her. Jeg vil fryde meg i Herren. Amen. Altså, denne profeten Habakkuk, han var oppe i en vanskelig situasjon som veldig mange av de samme profetene på den samme tid var oppe i. Det var en kolossal, vanskelig tid for Israel. En veldig utfordrende tid for Israel. Og der står denne profeten, og han kommer med domsord, og det er egentlig ingenting som slår riktig. Det er ikke noe å liksom kunne rope halleluja for. Men midt inne i der så sier profeten, men jeg vil, sier han. Det skjer en endring i hans liv, i hans tale, i hans sinn. På tross av alle disse elendighetene som omkring meg, så, men oppi det, så vil jeg fryde meg i Herren. Amen. Det var noe. Hvorfor? Jo, fordi han ønsket, som det står skrevet i verset etter i profeten Habakkuk, så sier han det, for Herren han vil gjøre meg til en himmel, slik at han vil føre meg opp på mine høyder. Så midt oppe i alle disse utfordringene, godt folk, så er det muligheter for oss å komme opp på åndelige høyder, slik at vi skal se muligheter i stedet for bare vanskeligheter. Jeg sier det en gang til, midt oppi alle utfordringene, så vil en hellig ånd sørge for, når det skjer en holdningsendring i våre liv, at vi tenker ikke bare negativitetstanker, men vi ønsker å framstille våre legemer levende Gud velbehagelig offer. Det er vår åndelige gudstjeneste, og vi ønsker å si til Herren, Herre, det må bli som du vil, ikke som alle andre mennesker omkring meg prøver å lære, men det må bli som den hellige ånd ønsker, og da ønsker jeg å bli fylt av deg, Herre, slik at det skal bli din vilje i mitt liv, og derfor vil jeg fryde meg, jeg vil glede meg i Herren, jeg vil ikke sette meg tilbake, men jeg vil være med på det du ønsker å gjøre, og Herrens ånd vil føre oss slik at vi skrider over på nye høyder. Amen. Over på nye høyder, midt oppe i vanskelighetene, så ønsker Herren å føre oss ifra herlighet til herlighet, ifra kraft til kraft. Dette her kommer Herren til å arbeide inn i meg en lang tid, altså. Han holder på. Amen.
Ja, takk og lov. Og når vi leser om akt ikke på fortiden, for se, jeg gjør noe nytt, så tenkte jeg på Moses' situasjon. Jeg tenkte på Moses, og jeg satt hjemme i dag flere timer, så satt jeg helt moplett alene og helt stille. Det går an for meg å være helt stille. Jeg satt helt stille i stolen og bare lyttet etter, Herre, hva ønsker du å si? For jeg hadde egentlig forberedt meg på noe annet, men så skjønte jeg at nei, det må jeg visst legge til sides. Og så kommer Herren med noe helt annet. Se, jeg gjør noe nytt. Halleluja. Akt ikke på fortiden. Skal vi få lov til å oppleve at denne salen her skal begynne å fylles opp med yngre mennesker? Ønsker vi det? Amen. Se, jeg gjør noe nytt. Det kan ha sett helt håpløst ut, men når søster Ernst står frem og sier, det som er lavt, det som er foraktet, det som ingenting er, det har Gud utvalgt seg for å gjøre det som er noe til skamme, så har Gud noe på gang. Jeg gjør noe nytt. Når unge mennesker skal få lov til å oppleve at her er det sannelig muligheter, her ønsker jeg å være med, her ønsker jeg å engasjere meg, så begynner Herren å gjøre noe iblant oss som kan være utfordrende for oss. Og det er det som jeg skal si litt om. Halleluja. Jeg er så, vet du, jeg opplever at Herren, han kommer til å gjøre noe nytt iblant oss. Ja. Jeg har tro på det. For du skjønner, så lenge Herren holder på, så lenge Herren holder på, og vi er villige godt folk, det er veldig sjelden Herren bare kommer, og så setter han seg opp på deg, og så befaler han deg til å gjøre det, og så befaler han deg. Det er veldig sjelden Herren kommer og setter seg opp på folk og tvinger mennesker til å gjennomføre hans plan. Men han er der og spør om du og jeg er villige til å være med på det han skal gjøre. Og da ønsker jeg å si, ja, jeg vil være med. Og jeg er sikker på her inne så er det flere positive mennesker som sier, ja, Herre, jeg vil være med. Amen. Moses var i et dilemma, han var i en situasjon, og jeg vil bare nevne litt omkring dette her, fordi at jeg vil, den mentaliteten der, at jeg vil fryde meg i Herren. Når Moses, han sto i et dilemma, egentlig noe som brant på innsiden av hans, det var et kall og en tjeneste som han tidligere hadde prøvet å gjennomføre ved å slå ihjel en egypter. Så ble det ble oppdaget, og hans egne ble egentlig ikke veldig overbevist om at det var han som skulle være den som skulle føre dem ut av Egypt. Så han sto nå i et dilemma, og derfor så måtte han rømme ut av Egypt, og kommer ut i Midians ørken, ødemarken. Midians land, der er det han bosetter seg. Og hva skjer? Jo, når han kommer dit, og Sippora og disse venninnene, de syns han så jo ganske elegant ut, for de mente at han var en egypter, fordi han var kledd som en egypter, så de gjenkjente han som en egypter. Så på utsiden så han egentlig ut som en egypter, men på innsiden så var han hebreer, og så var han i Midians land. Så her var han en fremmed, han var i et fremmed land, egentlig rømt bort ifra sitt kall og sitt oppdrag som Gud hadde tenkt å utføre gjennom denne broderen. Så står han der, hebreer på innsiden, egypter på utsiden, i et fremmed land. En vanskelig, utfordrende posisjon og stilling hadde Moses havnet opp i. Vi kan hamne opp i likedans situasjoner. Vi kan ofte, så kjenner vi, halleluja, jeg er frelst på innsiden. Men det er noe mer Herren ønsker. Han ønsker å fortelle oss det som Johannes skriver i et av sine brever. Elsk ikke verden, og heller ikke de ting som er i verden. Sikt dere ikke lik denne verden, men bli forvandlet ved at deres sinn fornyes. Så vi ikke skal bli gjenkjent som egypter, som verdens barn, men vi skal bli gjenkjent som Guds barn. Amen. Dette begynte Herren å fortelle meg at det er det jeg holder på med. Jeg skal gjøre noe nytt iblant dere. Jeg skal utfordre dere. Jeg kommer til å utfordre dere. Men du skal få lov til å se at Herren gjør noe nytt.
Amen. Dette har jeg tro på, godt folk. Jeg tror på når Bibelen forteller meg at Herren skal gjøre noe nytt. Amen. Denne Moses, han ser denne busken brenner. Hva skjer i Moses' liv? Jo, det tennes opp igjen. For en lang tid tilbake så var jeg innom dette. Fordi hans kall, hans tjeneste, det var ikke i blomstrende prakt. Og det var ikke sånn at det var mange frukter å se utifra Moses' liv der og da. Men det var likevel noe på innsiden som ikke hadde slokna. Men når han er der ute og passer småfe, så ser han denne busken som brenner. Og i det han ser en busk brenner, så tennes det noe på innsiden. Amen. Hvor godt er det ikke å treffe en bror eller søster som er brennende? Du, det brenner i den broderen. Du, verden, da er det med å kunne tenne en brann, en enda større ild i ditt og mitt liv, når vi treffer andre brennende brødre og søstre. Amen. Det er viktig at vi er brennende i ånden. Utslokk ikke ånden, men vær brennende, vær ivrige. Amen. Du skjønner, Herren, han har lenge nok, så har han holdt på med mitt liv, og han har holdt på med ditt liv, han har sagt, alt mitt er ditt, sier han. Alt mitt er ditt. Jeg har gitt deg alt ved min elskede sønn, Jesus Kristus. Alt som trengs til liv og til Guds frykt, det har du fått. Vi mangler altså ingenting. Men det som vi mangler, det er Guds åpenbaring og erfaringer med den hellige ånd. Og det her Herrens ånd kommer og gjør tilslag i meg, Håkon. Du skal få lov til å oppleve mer, men da må du være ydmyk, og du må bøye deg for hans vilje, slik at det er hans vilje som skal føre meg videre. Halleluja! Jeg sier det selv, det. Amen. Det her synes jeg er så viktig. Det tente noe. Hva var det som tente? Jo, det tente noe på innsiden av Moses, og så sier han disse ord. Jeg vil gå. Jeg vil gå. Jeg vil. Men jeg vil fryde meg i Herren. Når Moses ser dette, så sier han, jeg vil gå. Nå skal jeg sjekke dette. Jeg skal undersøke det. Det skapte noe i han. Han satt seg ikke ned. Og vurderte det, og så liksom, nei, det passer ikke helt meg. Jeg er liksom ikke den, jeg er ikke sånn. Hvor vi går glipp av mange velsignelser og herligheter. Fordi vi sitter og vurderer med våre menneskelige sanser. Halleluja. Herren, han forteller til en stadighet, jeg har mer. Halleluja, hvor vidunderlig er ikke det? Så jeg vil gå bort og se på dette rare synet, dette underfulle synet. Jeg vil gå bort og se. Den busken brenner, den brenner ikke opp. Den brenner ikke opp, dette må være noe spesielt. Så Moses, han får dette over sitt liv. Han sier, jeg må gå bort og se. Jeg må gå bort. Amen. Halleluja. Og når vi leser om at dette nye skal komme fram, så tenkte jeg, kjære Gud, la det bli sånn at det tennes en brann i ditt og mitt liv. En enda større brann, enda større iver. Etter Herre, vi ønsker virkelig å se din allmakts hånd utdrakt til frelse, tegn, under, mektige gjerninger. Vi ønsker å gå videre. Vi ønsker ikke å stanse opp nå. Amen. Og det tror jeg helt sikkert du også ønsker. Du vet, nå skal vi gå litt videre. Men det var en holdning. Det skjedde noe i Moses liv. Jeg vil gå. Jeg må gå bort for å se. Når vi leser om Josva senere, så leser vi om når disse 12 speiderne blir sendt inn i landet. Hør nå. 12 speidere blir sendt inn i landet. 10 av disse speiderne har et helt annet budskap enn Josva og Kaleb. 10 av disse er årsaken til at en hel generasjon av mennesker må dø i ødemarken uten å komme inn i løftets landet. En tragedie at en slik holdning fra 10 speidere, negative speidere, nei, det var noen kjemper der inne. Og de er store, digre kjemper, og du skulle se byen og alt, det var egentlig helt håpløst å skulle gå inn der. Vi er dumme i hauet om vi går inn der nå og skal prøve å innta dette landet.
For de syns sikkert at vi så ut som noen gresshopper. Vi følte oss i hvert fall som noen gresshopper i forhold til disse. Denne beskjeden gjør at en hel generasjon må dø i ødemarken. Og våre barn kommer de til å ta til rå. De kommer til å ta dem utslette. Men så snur Gud dette om. Han snur på det, og så sier han det, at dette negativitetstankene, denne motløshetsånd som ikke er ifra meg, for jeg, Herren, har ikke gitt deg motløshetsånd, men kraft, kjærlighet og sindighetsånd. For Josva og Kaleb, de hadde en annen ånd. De kunne se muligheter. De så ikke bare negativitet, men de så mulighetene. Hvorfor? Fordi Herren var med dem. Amen. Så det snudde, og så sier Gud disse herlige tingene. De som du mente kom til å gå duken, dem er det jeg kommer til å bruke. Altså den generasjonen etter. Halleluja. Det herlig. En generasjon som kommer etter, dem kommer jeg til Herren til å føre inn. Og vet du, nå nærmer jeg meg det jeg egentlig skal preke om. Men du vet, det som oppkom i mitt hjerte mens jeg satt der, det var jo dette her. At tenk for en tragedie. At mennesker, du vet Jesus når han kommer der, og så sier Herren at mennesker som er i ferd med å gå inn, de stanser det. Dere selv vil ikke gå inn. Dere vil ikke gå inn i herligheten, inn i himlenes rike, inn i det som egentlig har noe verdi. Dere vil ikke. Og de som er i ferd med å gå inn, fordi det ikke passer dere, og fordi det er ukjent for dere, ja, så stanser dere dem i å gå inn. Tragisk. Gud hjelp oss. Gud hjelp oss at menigheten på dette sted skal være en slik menighet som ser at det her er det muligheter. Hvis det kan samles, har ungdom i oppdrag. Ungdom i oppdrag, flere hundre ungdommer som kan samles, så kan det vel hende at Herren kan legge til 10 stykker her. 50! Amen! Noen høyere! Halleluja! Det er jo dette her vi må ha tro for. Og da er jo, det er jo dette som jeg tenker, Gud hjelp oss. En ny generasjon. Dere mener at nei, det der greiene der, det kan ikke vi være med på. Vi får holde på for oss selv. I vår lille pytt her så skal vi holde på. Gud hjelp oss. Halleluja. Ja. Oi! Kjære Jesus. Og da tenker jeg, ja, amen. Det er dette her som jeg tror Herren skal få lov til å gjøre på dette sted. Amen. Da må det være en sånn en holdning overfor mennesker. At når vi møter mennesker, for Gud forbereder meg. Gud forbereder deg på det han skal gjøre. Vi leser alltid om en forberedelsestid. Veldig, veldig ofte så er det forberedelsestid for det Herren kommer til å gjøre. Amen. Du vet, kong Saul, nå skal jeg gå videre. Kong Saul, han var salvet av Herren. Herrens ånd kom over han. Han ble til et annet menneske. Han ble til et annet menneske, er ikke det vidunderlig? Når Herrens ånd kom over kong Saul, så ble han til et annet menneske. Sannelig er Saul blant profetene. Ja, for den profetiske ånd kom over han. Og så begynte han å profetere. Derfor så de undret seg over at kongen kunne han begynne å te seg sånn. Det var jo ikke akkurat vanlig det. Men Herrens ånd var over han og virket over han. Men så skjedde det noe i kong Sauls liv. En ting var at han ventet ikke på profeten. Han ventet ikke på Herren. Og så laget han en statue av seg selv. Han laget en statue av seg selv. Oi. Tenk på det, du. Men det som skjer, det er at profeten Samuel, i det Herrens ånd, og hør nå. Dette her har jeg aldri tenkt på før.
Når Herrens ånd begynte å vike ifra kong Saul, så skjer det at Gud taler til profeten Samuel og sier, gå til Isais hus, for der har jeg en som du skal salve til konge. En ny konge, en ny tid, en ny generasjon. Husk, kong Saul kunne vært Davids far. Det var så stor aldersforskjell på dem, for Jonathan, kong Sauls sønn, de ble beste kompiser. Så kong Saul kunne egentlig være Davids far. Det var en aldersforskjell. Den Herrens ånd som virket over kong Saul var i ferd med å vike ifra han. Hvorfor? Jo, fordi han hadde begynt å ta saken i egne hender. Og gamle menneskeskapte tradisjoner og ritualer, de er det samme som å reise opp en statue av seg selv. Hvor igjen er sånn? Aldri tenk på. Tenk! Menneskeskapte tradisjoner, det er som å bare reise opp. Så akt ikke på fortiden, sier profeten. Amen. Amen. En ting er at det kommer en statue av Åge Samuelsen nede i Skien. Men han satt ikke opp den skjær. Det er stor forskjell. Det er stor forskjell. Han sa at det kom til å komme av det. Men han gjorde det ikke selv. Halleluja. Og det er jo det som jeg tenker, Gud, hjelp meg, og jeg kjenner det griper mitt hjerte. Hjelp meg at gamle tradisjoner ikke skal binde meg fast, slik at jeg nyholder på det, bare for å holde på det. Men vi må være villige til å si, Gud, hvis det kan komme en ny generasjon inn i våre møter, så skal de få rom, de skal få plass, de skal få muligheter til å utvikle seg. Amen. Halleluja. Åh, hvor viktig er ikke dette? Du skjønner, når David, han var helt ung mann, tenåra, og profeten han sier, har du ikke flere sønner? Isai hadde stelt dem opp alle sammen. Jo, jeg har en kar til. Men han regner det egentlig ikke med. Han er ute på markene her og lukter egentlig litt av noe, for han omgås bare med sønner, så det er... Så lukter jeg ikke så veldig godt. Nei, hent han! For vi setter oss ikke til bords. Føre, jeg har fått sett han. Amen. Du skjønner, Herren, han ønsker bare å fortelle oss at jeg har dekket et bord for dere. Alt er gjort i stand, alt sammen. Men du skjønner, Gud, han har noe på sitt hjerte. Han ønsker å gjennomføre det. Han ønsker det i ditt og mitt liv. Og i denne menigheten å få gjennomført sin plan. Han ønsker det så inderlig. Han er villig til å si, vi setter oss ikke til bords. Før jeg ser min menighet, reiser seg opp og sier, Herre, her er jeg! Amen! Halleluja! Og vet du hva som skjer? Det var 16. kapittel, kapittel 17, tror jeg det er. Så leser vi hvordan Isai sier til David, at David, ta med deg litt mat, og så går du og ser hvordan det står til med brødrene dine. Første Salmens bok. Så vet du hva, så drar David, og så står han, og så plutselig så kommer en kjempe ut, og så hører han hvordan han håner Israels Gud. Og det sparker jo til David. Og han snakker med, og vet du, så sier kong Saul at det, for David, han det tente noe i han når han hørte hvordan denne filisteren hånet Gud, og så hvor passive hele Guds menighet hadde blitt, fordi det sto fram en mann i fiendens hær sto fram og hånte Israels Gud, paralyserte hele Israel. Og det var stridsvante menn. Det var ikke hvem som helst. Kong Saul var ikke hvem som helst. Jonathan og hans våpensvein, det var ikke noen du bare gikk bort og klappet til det, altså. For det var
stridsvante menn. Disse hadde vært I strid og krig før. De visste hva dette handlet om, men Goliats røst hadde paralysert dem fullstendig. Og kong Saul står der, så kommer denne rødkinna fagre gutten David, som var nå salvet til konge for Israel. Oh, unnskyld at jeg blir litt så begeistret. Så kommer David, og så sier han, hvem I all verden denne uomskårede filister, som våger å håne Israels Gud? Amen! Ja, herlig med Herrens ord, dere. Jeg synes det vidunderlig. Hvem denne uomskårede filisteren som våger? David hadde vært alene med Herren så mange ganger, så han visste hvilken makt og kraft og autoritet Gud hadde. Halleluja! Allerede I ungdommens dager så var David klar over det. Amen! Hva skjer? Så sier David, din tjener, han skal gå, sier han. Han sier det til kong Saul, din tjener, han skal gå. Jeg tar den. Jeg tar den. Halleluja. Ja, men du skjønner det, David. Og så kommer den andre siden. Har du treffet sånn da? Jeg har tro på seier. Jeg tror for at 50 ungdommer kan komme innenfor disse veggene og få lov til å være med og utvikle sitt åndelige liv og være med og bygge menighet. Halleluja! Du sikker på det? Har du treffet sånn nå? Hele tiden! Jeg så lei. Men du skjønner, kong Saul, han sier, David, den som står på andre siden der, Han en kjempe, og han har stridig fra, han har lært krig, men hvem I all verden du, David? Du får I hvert fall ta på min rustning. Du får I hvert fall ta på min rustning. Men så kommer vi til det da. Der står Herrens salvede kong Saul. Herrens ånd ferdig med å vike fra ham. Og så kommer det en ny generasjon. Jeg gjør noe nytt. Amen. I det ene generasjonen så svekkes det gradvis. Så kommer det en ny generasjon som prøver. Gud I himmelen. Ja, jeg sier det. Som prøver å ta på seg den gamle uniformen, men den passer dem ikke. Haha! Oi! Halleluja! Det passer ikke den kommende generasjonen å trå inn I den gamle rustningen. Nei, nei, nei! Jeg trenger ikke den rustningen! Det eneste jeg gjør det å gå bort I bekken. Jeg finner 5 runde glatte steiner. Og det handler om, det ikke den gamle rustningen, den gamle tradisjonen, den gamle stilen. Det handler ikke om alt det gamle der. Men det handler om å finne nådesteinene I bekken som aldri tørker ut. Der skal jeg finne de rette materialene som Gud Herren han har lagt der. For at jeg skal ikke gå imot en kjempen I egen kraft, I menneskelagde uniformer. Men jeg skal gå ham imot I Herren Sebaots navn. Amen! Halleluja! Det en rystende tale dere får høre her I kveld. Men Herren han forbereder, og han sier, jeg har en plan. Hvis dere villige til å ydmyke dere, hvis dere villige til å bøye dere for Herrens plan, for Herrens sak, for hans ord, hans vilje, det han ønsker å gjennomføre, så skal vi få lov til å se. Halleluja! Amen! Halleluja! Da tror jeg at kjempene kommer til å falle. Garantert. Nå skal vi ta med 2 skriftsteder til fort. Så skal vi avslutte. Det tenker jeg du glad for. Josva, han sier I kapittel 24, så sier Josva noe. Hør på dette. For det noe med den kommende generasjonen. Og nå, jeg synes det herlig. For her det jo gråhårede. Her det jo mennesker som har levd
länge, många, många, många år alltså med Herren. Längre än det jag har levt. Fantastisk. Amen. Och så har vi fått låta oss att få, där är någon som är sån där, ja, medelålderne. Ja, härligt det. Ja, hur är det du? Jag är sån medelålder. Ja. Halleluja. Så är en jamme med en ung kar här och Gud välsigne dig. Amen. Jag syns det är härligt. Och detta här syns jag är väldigt viktigt att vi får med oss i denna tida akkurat nu. För just vad han säger nu i vers kapitel 24 så säger han nu i vers 15. Men synes det inte om att tjäna Herren så välj idag vem dere vill tjäna. Enten de guder deras fäder dyrket på den andra sidan av elven eller de guder amoriterna dyrket, de som hade det landet där nu bor. Men jag säger Josua. Men jag och mitt hus vi vill tjäna Herren. Amen. Det som jag tänkte på idag, det var att väldigt väldigt ofta så träffar du människor som säger, men jag vill tjäna Herren. Och så generationen under i huset. Jag träffar människor som i samma hus. Så är det så skiller emellan generationer. När det gäller Guds ord, när det gäller hur Guds ord ska framställas, hur sångerna ska synges, så har det blivit sån ett skille, och det är inte något som har kommit nu, för det har skapat så mycket splittelse i de sista 10 åren inne i familjer. Är det möjligt? Är det möjligt att Herren önskar att komma till i våra familjer, i våra hus på en sån måte att det inte ska bara uppstå splittelse och splid på grund av egentligen ganska oväsentliga ting? För det ofta handlar om är stil. Gud säger, jag vill göra något nytt. Akt inte på fortiden, jag vill göra något nytt. Ja, men Håkon, då må vi passa på att det blir slån. Och så må vi ha det slik, för så har vi alltid haft det. Men om Gud säger, ja men jag är inte med på det. Vad gör vi då? Då må vi böja oss för Herren, må vi inte det? Amen. Och detta härligt stoff alltså. Jag och mitt hus, vi vill tjäna Herren. Nu är det slik att Hannemor och jag, vi har 3 gutter. Vi har en jente, men hon blev bara 5 dagar gammal och hon har flyttat hem till Herren. Men vi gläder oss till att träffa henne igen. Amen. Halleluja. Men vi har ju 3 gutter. Och det har varit en process. Och är framdeles en process. Men Johannes, han skriver något vidunderligt gott i hans första brev. I Johannes första brev så ska vi läsa något som jag syns är väldigt väldigt bra. Johannes första brev. Hör på detta. Hör. Johannes första brev och i kapitel 2. Halleluja. I den sången namnet Jesus nu må jag älska. Det har bud till unga och gamla. Jaha. Amen. Det har bud til unge og gamle. Johannes 1. brev kapitel 2, vers 12. Og vi leser vers 12, 13 og 14 i Jesu navn. Jeg skriver til dere barn, fordi dere har fått syndene tilgitt for hans navns skyld. Jeg skriver til dere fedre, fordi dere kjenner ham som er fra begynnelsen. Jeg skriver til dere unge, fordi dere har seiret over den onde. Jeg har skrevet til dere barn fordi dere kjenner faderen. Jeg har skrevet til dere fedre fordi dere kjenner ham som er fra begynnelsen. Jeg har skrevet til dere unge fordi dere er sterke, og Guds ord blir i dere, og dere har seiret over den onde. Her ser vi hvordan Johannes skriver. Det handler også selvfølgelig om vekst. Barn, unge og fedre, det handler om det også. Men det er tydelig at det er et budskap til unge, barn, unge og fedrene. Amen. Det är det samma evangelie, men det må uttryckas på olika måter för att nå de olika. Amen. Det må uttryckas olika. Hannemor, hon har varit och haft barnläger uppe i Finnmark, hon har varit lärpräst som de kallar det i Östfold för barn. Och jag må ju inrömma det, jag älskar ju den damen, jag gör ju det.
om hun hadde vært barneprest eller hva det hadde vært. Jeg elsker henne uansett. Men det som jeg ser, det at når hun steller seg foran unger, små barn, så glittrer i øynene hennes. Det et eller annet som skjer. Og så får hun sånn, halleluja. Amen, det herlig. Men det forskjell. Ja, for en unge på 4 år hadde vel kanskje hatt litt utfordringer med å følge med på det jeg taler om akkurat nå. Men det handler jo ikke om at det, selv om jeg sier noe annet enn det Hanne sier til de, så handler det ikke om at det, ja, det et annet evangelium. Nei, det måten det blir framstilt på, måten det blir sagt på, som bør være annerledes for å nå de forskjellige gruppene. Generasjoner. Jeg straks ferdig. Når vi fikk disse guttene våre, så var det sånn at de var ganske så små, de gikk med up and go. De hadde bleier up and go, og de fikk leker av masse forskjellige sorter og slag. Og vet du, så fikk de et litt sånn piano-keyboard-lignende sak, som gikk på batteri. En fryktelig lyd. Og de trykket på den, og det kom noe voldsomt med lyd. Og gode Gud. Men de likte jo så innmari godt denne her lille greia. Det skapte mye lyd. Og pappaen ble litt grann frustrert. Og jeg tror de syntes det var litt morsomt. Og da trykket de, og det var melodier. Og de lata som de kunne spille. Og det dundra. Men jeg kunne jo ikke hive dem ut av den grunn. Nei, det der greiene der, ut med det. Pum. Jeg kan jo ikke det. Det mine barn. Så vokser de litt rann til. Og da, før de kom inn i tenårene, så begynte de korps. Og de spilte hvert sitt blåseinstrument. Det var trombone, og det var trompet, og det var saksofon. Og tro meg, det hørtes når de øvde. De begynte å øve, men nå var det ikke bare... Men nå begynte de å spille sanger i hvert fall. De begynte å spille sanger, og de begynte å lære å marsjere, og de ble litt disiplinert i korps, og de begynte å utvikle seg. Ser du hvordan stadiene forandrer seg? Og nå i dag, nå to av dem ute av tenåra, og siste mann straks ut av tenåra. Det som har skjedd nå, det at de har lært seg å spille både gitar og piano. Jeg vet ikke, de spiller alt mulig greier. Og vet du hva som har skjedd? De spiller i lovsangsteam rundt forbi i frikjerker og pinsemenigheter. Og de elsker å synge og spille for Herren. Amen! Hvilken nåde så stor! Men hvis jeg hadde kappet huet av dem fordi de kom med noen lyder som jeg ikke likte, så hadde jeg aldri kunnet få lov til å være med på. Og heller be Gud, hjelp meg, gi meg visdom til å fostre opp disse. Amen. Hvorfor si alt dette? Fordi Gud skal gjøre noe nytt iblant oss. Amen. Jeg har tro på det. Jeg har tro på det. Halleluja. Derfor så ønsker jeg bare å si det her i kveld, at Gud i himmelen, halleluja. Jeg ønsker ikke å være en surpump. Jeg ønsker ikke å bare være med og kritisere. Det kan komme forskjellige lyder, dere. Det kan komme forskjellige opplevelser når yngre generasjoner kommer inn iblant oss. Det kommer til å skje. Men hva er viktigst? Er det viktigste må vel være at de får lov til å utvikle seg åndelig sett og bli kjent med Herren. Om det starter med noen rare utblåsninger i begynnelsen, så er det en prosess, og det har det vært i mitt liv, og er fremdeles i mitt liv, og det bør det jammen med være i ditt liv her. Amen! Og når Herren begynner å arbeide med meg og mitt sinn og mine tanker rundt dette her, så kjenner jeg bare at... For det så mye av dette her som jeg har vært veldig steil på før, nemlig. Men Gud, han god, altså. Halleluja. Han så tålmodig med meg, vet du. Det jo det jeg synes så fantastisk. Han så tålmodig med meg. Og det med deg jo, altså. Men det det jeg ønsker å dele her denne søndagskvelden. Akt ikke på fortiden, se jeg gjør noe nytt. Og nye generasjoner skal komme inn, og vi skal ønske dem velkommen, og vi skal få lov til oss å se at det skjer en utvikling i deres liv. Amen.
Amen. Himmelske far, jeg takker deg. Jeg takker deg for din underbare nåde mot oss, og vi bare vandrer fremover i tro på at dette skal skje I Jesu navn. Det skjer ikke ved makt og ikke ved kraft, men alene vi en gode hellige ånd. Herre, takk at du reiser opp mennesker, du reiser opp og utruster oss, slik at vi også kan få lov til å være med. Halleluja. Vi ønsker ikke å være en generasjon som skal bare dø ut der ute I ødemarken, men vi ønsker å være med og heie fram nye mennesker som ønsker å tjene deg. Herre, gi oss visdom, gi oss det som måtte til for å bringe ditt rike fremover I Jesu Kristi underbare navn. Amen. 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 Jesus. Halleluja. Amen. Ja. Halleluja. Amen. Ja, ja. Ja. Halleluja. I ditt navn. Jesus. Ja. Halleluja. Turma kassa Halleluja Jesus. Tack och lov Jesus. Halleluja. Halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Halleluja. Mm. Amen. Amen. Broskikkelig nesa. Amen. Kom igjen du her. Jeg har sett vekkelsen som kommer blant ungdommen, og det er veldig flott altså, for det jeg så, det var en mektig her. Og det som var så spesielt med de, var at de gikk fullstendig I takt. Og grunnen til at de gikk I takt, var at de var styrt ovenifra. De var ikke styrt av noe på denne jorda, men de gikk I fullstendig takt, og så gikk det opp gjennom hele kysten og nordover. Og det var en stor hær av unge mennesker. Takk og lov. Amen. Og vi skal heie dem fram, vet du, fordi det er så stort at Gud skal komme igjen I dette landet her. Skal komme igjen. Og halleluja, så var det to av de der som inntok landet, vet du. To av de som gikk inn. Hva sa de? Vi klarer det vi. Og Herren med oss. Amen. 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 Du blir med på det? Halleluja. Takk og lov, Jesus. Åh, det herlig. Takk og lov. Kan vi synge en sang? Det jo en kjent sang, 129. Han lever, ja, han lever. Amen. Må vi få litt hjelp her oppe, og synger vi den? Før vi synger den, så må jeg bare nevne igjen at det bønnemøte onsdag klokken 18 og bønnemøte fredag klokken 18 søndag klokken 18 Tore Kristiansen og vær med og pris Herren ha forventning ha tro på at Herren skal gjøre herlige ting iblant oss for det skjer deg etter hva du tror Amen Det skjer deg som du tror.
Tror du at Herren kan gjøre noe? Amen. Halleluja. Se deg etter det du tror. Takk og lov, Jesus. Herren skal bruke oss. 129. 129. I går, i dag, til evig tiden, samme Jesus Han hjelper hver og en som i nød. De sårede og sønder knuste hjertet av meg. Han vekker sjelen opp fra sinnes død. Han lever, ja han lever, kan aldri dø igjen. Han ber for deg som streder. Så alle hører. Ja, ja.
Det er litt vanskelig for meg, for jeg gråter så lett. Det går bra. Men jeg kaller det den hellige hånds gråt. Nei, det som han, Håkon har snakket om, da holder vi ute på gata, på, vi deler ut traktater og snakker med folk. Men jeg har kjent sånn veldig sorg over dette som skjer. Det skjer mye vondt. Og så står jeg da der ute på gata, så kjente jeg det var en veldig sånn rørelse i ånden der ute. Og så plutselig, jeg har skrevet det ned, for jeg synes det var så veldig fint. Og så, men så fikk jeg høre at det var bønn for Oslo. Og vi var så mange kristne ute, og de var ute og ba. Og det virket veldig godt da. Men så står jeg der, og så plutselig så kjenner jeg, så kommer disse ordene til meg at sorgens tid, den er forbi. Og så kommer de ordene der. Det skal spire fram noe nytt, kommer til meg. Skal dere ikke kjenne det? Og så ble jeg så veldig glad at dette kom, så det kom en mann forbi der også, det var mange, men det var spesielt en mann. Så ropte jeg til han og sa at nå er sorgens tid forbi, det skal spire fram noe nytt. Kjenner dere ikke det? Står ikke dette skrevet da, sier jeg. Jo da, sa han, det står i Jesaja, sier han. Så det var så rart å høre Håkon si dette, for jeg hadde fått det der ute på gata, at det skal spire fram noe nytt. Amen. Og da ble jeg kjempeglad. Amen. For det er så veldig mye vonde ting du møter der ute. Ja. Men det skal spire fram. Det skal spire fram noe nytt. Amen. Ikke av denne verdens ånd,
om mig. Du ska få lov att ta till det till fange. Under lydighet så kan du få lov till att ta allt som kommer emot dig till fange. Du ska känna halleluja. Att det håller. Det halleluja. Håller i alla tider till alla omständigheter. Och vike i mitt helige namn. Amen. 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 Nå det en ny i dette land. Ja, ånden den faller og sett i hjertet brand. Og lenken sprenger og fanger blir fri. Ja, nå det en ny tid. Det miraklenes tid. Og så synger vi. Nå det en faller och sätter hjärtat i brand och länken spränger och fången blir fri. Ja, då det en ny tid. Det miraklernas tid. Då det en ny tid i detta land. Amen. Halleluja. Ja, det var härligt. Det är gott det. Amen. Så får den stadfästelse här och så blir det stadfästelse där och amen. Ja. Tack för ikväll, dere.